Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer, gutter og jenter over det ganske land. Og velkommen til mine to resepsjonister, eller medresepsjonister, som jeg liker å si innimellom. Bjarte Paul Tjøstheim, hei til deg. Hei til deg, Potifar. Hei til deg, Tore Sagen. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Bjartis. Ja. Skal vi gi high five, eller? Ja! Ja. High five! Ja, give me five. Give me five, Tore. Sånn, ja. Også til alle lytterne våre i High Five til dere også. I programmet i dag så er det så mye nytt som skal skje. Vi skal blant annet teste to helt flunkende nye sigaretter. Om de er helt flunkende nye, altså nyproduserte, det vet jeg ikke. Men det er i hvert fall, ja, det ligger to pakker foran meg her. En litt vanligere type. Også en litt uvanlig en som jeg faktisk fikk av, av to ekstremt vakre jenter på en fest jeg var på. De tok mot til seg, hadde tatt mot til seg og sa sånn... Ja. Hvis dere røyker noen, jeg vil at du skal teste dette på radio. Og så sa jeg, selvfølgelig skal vi ta... Jeg tar imot sigarettene med glede, og dette skal vi teste. Var de modeller, eller hadde de noen yrker hvor de brukte kroppen sin? Ja, de var nok modeller, ja. Ja, så godt som modeller. Så fantastisk. Interessant å kjenne noen modeller, da. Kvinner bruker jo i stort sett alle jobber kvinner har, så bruker de kroppen sin. Ja. Ja. Ikke i datasupport, for eksempel, bruker de kroppen sin, da. De bruker fingrene, da. Men... Fingrene, ja. Ja. Gjør det. Ja, de gjør det. Så dette er, la oss si det er snakk om feminine sigaretter vi skal teste i dag. Er det annet som skal skje i sendingen i dag, Gabriel Kjøstheim? Ja, vi skal jo møte en fyr som vi aldri før har møtt i dette programmet her. Han, kanskje Tore skal si noe mer om det? Det er kanskje mer naturlig, siden det er jeg som står ansvarlig for innslaget. Jeg møtte han før helga, og det er en gammel mann som heter Jan Skrotnes, og han er født og oppvokst i Ringebu kommune og Ringebu by. Og han er en litt sånn morsom karakter som er vanlig, som er et vanlig reportasjeobjekt, for eksempel i Norge Rundt. Han har vært i Norge Rundt mange ganger. Ja. Han er, skal vi si hvor gammel han er? Han er 110 år. Yes. Så han er ikke noe ungefor da han er? Nei, han har jobbet altså i Jernbaneverket i 93 år. Av sitt liv. Og jobber der fortsatt, eller? Ja, men han har alltid vært litt av og på, for han er vaktmester, så han har ikke fast tilknytning. Nei, og så er det sånn, det er vanskelig å sparke den, liksom. Egentlig nå, Skrotnes, skal du gå av med pensjon, og så vet du at han har ikke noe annet. Det har blitt vanskeligere og vanskeligere for hvert år å sparke han, så antageligvis så lar det han være der til han dør, men han, det ser ikke ut at han skal dø med den første, for han er veldig fint. Han er sånn som liker å blande seg litt. Ja, han er sånn som, altså han er vel en slags skrotnisse, kan du si, som alltid blander seg inn hvis man er på ferie på fjellet, eller hvis man skal stå alpint. Så han kommer bort. Ja, gjerne, så møter man gjerne en rødmuset eldre herre som vet mye bedre enn deg selv. Det er litt av grunnen til at jeg har laget denne saken. For det er interessant akkurat det fenomenet der. Ja. Og så er det jo selvfølgelig, det kan ikke du fortelle litt om det, Bjørte? For det er jo den store spalten i dag. Ja, det skal jeg fortelle nå. Vi har den dilemmaspalten i dag. Radioresepsjons... Ikke undersell det. Nei, ok. Det er den fantastiske dilemmaspalten. Ja, egentlig så er stort sett hele sendingen i dag basert på denne her. Det er den spalten vi lener oss på for å komme gjennom disse to timene. Så hvis du som hører på har et dilemma, og et dilemma, det er jo valget mellom to under. Riktig det. Så send det dilemmaet til oss. Og hvordan gjør man det, Steiner? Ja, nå kan du prøve. Ja, prøv å sende det for eksempel på mail til rr@nrk.no, eller send det på sms. Da skriver du først... Hva gjør du da? Resepsjon, og så et lite mellomrom. Eller glippe, som du kan si. Glippe, ja. Litt glippe, ja. Ja, og så skriver du dilemma, og sender det til 87. Ja. Jeg vil bare si en ting i forbindelse med dilemmaspalten, og det er, at jeg tror at den har vokst etter å bli i hvert fall min favorittspalte her i programmet. Ja, jeg er langt på vei enig med Tore. Jeg synes diskusjonen og spenningen rundt det å velge et av to under er ulidelig spennende. Det er spennende. Jeg tror kanskje jeg har tips- og triksspalten som min favorittspalte. Hva er sin smak? Hva har du, Bjørte? Jeg merker at den påvirker meg i hverdagen, altså tips- og triksspalten. Jeg har gått over fra brødkniv til vanlig sånn skarpkniv, men jeg skjærer brød for eksempel. Tipset har vi aldri fått.
Jo, det har jeg fått. Har du presentert det tipset? Det har jeg presentert. Ja, vel? Så, ja. Men vi skal ikke snakke mer om det. Men jeg må jo si at det fjollet som foregår i, på lufta og i studio på torsdag, når vi har one-liner-spalten, det er nesten uslåelig. Altså. Du er en enkel sjel. Men alt det fjollet som foregår i hodene til de som hører på også, ja. det er fantastisk at alt, det er så mye fjoll der ute. Kan vi ikke si alt fjollet som foregår, da? Alt fjoll som foregår, det vil vi være en kanal for, og på en måte videre sende fjollet. Kanal i to betydninger. Ja. 1987 koderesepsjon hvis du har noe til oss eller rrkrøllalfa.nrk.no som Bjarte for så vidt sa. Vi skal høre Estelle og Kanye West dette her American Boy. Estelle og Kanye West i radioresepsjonen med deres American Boy. Og dette kan også da, i prinsippet være en gutt fra Sør-Amerika. Det må ikke være fra USA. Ja, vi har fått en del påpakning her i resepsjonen, fordi jeg har sagt amerikaner om en som kommer fra USA. Og da må jeg bare få si at det er helt riktig av meg. For man kan være amerikaner selv om man er fra USA. Ja, man er, ja. Ikke sant? Jo. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av weekenden, og er det noen som har lyst til å begynne? Kan ikke du begynne i dag, Steinar? Mener du det, Bjørn? Ja, for all del. Det er så koselig, da. Det er hyggelig å tenke litt på meg også. Ja. Jo, det opplevde noe litt rart i går. Ja. Jeg hadde vært og trent. Fantastisk. Takk for det. Takk for applausen. Stopp. Du ser veldig bra ut. Takk for det. Så har man jo, eller i hvert fall jeg, eller Sagen-familien, generelt ordet, har vel en tendens til å ha en ganske formidabel ettersvette. Altså etter man har dusjet. Men allikevel, jeg tok en dusj, og da jeg var kommet hjem igjen, og så tenkte jeg, for å lufte meg litt, for å bli kvitt den ettersvetten, så steller jeg meg litt i takvinduet. For vi har takvinduer Ja, takk for det. Jeg synes du lufta meg litt grann, med overkroppen da ut av taket, på en måte. Yes. Ja da. og det skal sies at... Akkurat som om du var en ung jente på skoleball, for eksempel, og hadde leid limousin, ja. Som da ofte står med hodet ut av taket og drikker champagne. Nei, men det var i leiligheten. Og det var i leiligheten? Ja, det var i leiligheten. Det ble mer som en pipe, kanskje? Ja, som en slags kjøttpipe. Kjøttskorstein. Kraftig kjøttpipe. Ja, nok om det. Men min nabogård, altså den gården som er den jeg ser på da, når jeg står med overkroppen ut av taket på den måten, ja. Den inneholder veldig mye forskjellige mennesker. Ja. En del innvandrermennesker som jeg liker at det er... Ikke si hufta, skamme seg. Du sa hufta høyt, ja. Men i hvert fall så er det mange innvandrere i blokka, og jeg liker veldig godt å stå og se på blokka, for det er mye som skjer der. Men i går så jeg da en av disse litt tykkladende kvinnene, som det er mange av de som er ofte mye hjemme og spiser og lager mat og sånn, er flinke husmødre. Men hun kledde seg kjorten. Så jeg fikk plutselig tenkte jeg, nå ser jeg noe som jeg ikke skal se. Dette her, hva får jeg fatt på meg nå? Hva skjer? Og hun hadde blått undertøy. Og jeg klarte ikke å ta øynene vekk. Og det var spennende. Jeg følte at det var veldig ulovlig å stå der da, som en kjøttskorstein ut av taket mitt, og se på den innvandrerkvinnen som kledde av seg. Jeg tror hun skiftet kjortel. Du skal ikke se bort for at hun så deg. Hun så ikke meg. Nei, det var ikke noe flørting, involvert. Du kan flørting bare fordi dere begge er nakne. Hun var ikke naken, hun hadde blått under det. Ja. Så jeg følte at det var ulovlig. Jeg følte at jeg gjorde noe galt. Ja. Jeg tror ikke du skal snakke for høyt om denne historien rundt omkring. Det var ikke så høyt det her, da. Nei, det var bare så høyt. Passnivå på dette? Ja, det var det. Ja. Ja. Men hva tenker du om, er det ulovlig å se sånn, altså, muslimske kvinner i undertøy? Sånn, på den måten? Nei, når muslimske kvinner sprader sånn rundt på kjøkken i blått undertøy, så må de... Det var på soverommet. På soverommet, ja. Ja, nettopp. Ja, men da kunne hun ha trukket gardinene for, altså. Ja, det hadde hun. Hun hadde gardiner, men hadde ikke trukket de for. Nei, jeg bare synes det var morsomt. Altså, det er det nye Norge, ikke sant? Det er flere kulturer og mange å forholde seg til. Derfor så synes jeg det var litt spesielt, og jeg følte at det var ulovlig, og beklager da til denne kvinnen hvis hun hører på. Det gjør hun sannsynligvis. Men jeg bare et lite spørsmål angående den skorsteinen, eller pipa. Hvor høyt opp på kroppen din rekker taket? Den rekker det liksom. Rett under brystvortene, tenker jeg. Okay. Så jeg stod da med brystvortene. Og fra brystvortene opp kunne man se meg da, ut fra taket mitt der. Ja. Nok om meg. Tusen takk. Tore, Sagen, skjedde noe spesielt eller ekstravagant i ditt liv? Det har skjedd to ting det har vært å merke seg i løpet av de siste 24 timene. Jeg spilte squash på søndag. Nei, og ser ut til at jeg, da jeg skulle kaste meg etter en ball, gjorde sånn at tåa... Kom igjen, Tore. Jeg fikk problemer med tåa mi. Ja, vel? Den sparket inn til veggen. Jaha. Og... For,
for en historie. Ja. Tenkte jeg, det jo helt vanlig søndag, så kan det der skje. Det utrolig. Du sparket tåa bort til veggen. Og nå tåa blå eller vond, eller? Altså, jeg skulle egentlig skildre det mye bedre, og da kan historien bli riktig spennende, den. Ja, det, ja. Det gikk bra med tåa, men har litt vondt i dag. I tåa? Ja. Akkurat. Og så etterpå, så dro jeg hjem. Og spilte flysimulator, eller jeg spilte ikke, for man spiller ikke en simulator. Nei, man simulerer en flyvning. Ja, du simulerer en simulator. Ja, på data. Så gøy, jeg hadde egentlig planlagt å fortelle begge disse historiene mye mer omfattende og billedlig. Men det skal sies at du fikk litt rusk på innsiden av linsen din. Ja, det stemmer. Og det derfor det du har linsen, Tore. Hvis jeg kan blunke nå. Folk hører ikke det blokkingen der. Men kjempebra historie uansett. Så kult. Ja, Bjørte Perl? Ja, jeg hadde en ganske sånn rolig, skråstrek kjedelig helg. Sånn at jeg tenker for å pynte på den, så arrangerte jeg i går sånn at jeg gikk og kjøpte meg indisk mat. Butter chicken med vanlig naanbrød. Og så så jeg på Mythbusters spesial på Discovery i går kveld. Oi. De hadde 2 timer lang ekstravaganza. De hadde spytte inn så mye penger for å få liksom sjekke ut gamle myter som de har tenkt på lenge men ikke hatt råd til. Blant annet så hadde de fått tak i en svær diger jumbojet for å så sjekke om det var sant at hvis du kjører en diger taxi bak jumbojetten så vil den fyke av gårde. Hjulene? Den blåste langt av gårde, knuste totalt, og etterpå det så prøvde de en buss, og den også ble blåst i fillebiter. Den fløy flere meter av gårde. Hadde de tanks etter det da? Nei, det hadde de ikke råd til. Nei. Og så hadde de en myte til som de fikk bekreftet. Mange myter, ja, mange. Jeg holdt på i 2 timer, så jeg kan ikke, jeg har ikke tid til å tale her nå. Nei. Men vet du hva? At hvis du får en hai etter deg, og så svømmer du ved siden av en delfin, så angriper ikke haien der. Det er ikke sant. Det er helt sant. Hvor ofte er det man... Altså, det er greit, kanskje man kan få en hai etter seg, ja. Men da skal man være heldig hvis man har en delfin svømmende ved siden av. Ja, ja. Hvorfor får man ikke haien etter seg når man har delfin svømmende ved siden av? Det fant ikke ut. Det er veldig, veldig rart. Vi prøvde om igjen, men når svømmer en delfin i nærheten, så tør ikke haien gå til angrep i det hele tatt. De aner ikke hvorfor. Er det sant? Ja, det er veldig, veldig rart. Veldig fascinerende. Veldig fascinerende. Ja, det er det. Ja. Ja, fantastisk. Og så bare for meg at jeg spiste Snickers til dessert. Nei. Det er sant. Rekker en minutt til, ikke? Nei, jeg tror ikke det. Vi skal høre om Anthony Kiedis grusomme oppvekst. Dette her er Red Hot Chili Peppers og Under the Bridgey. P3. Dette er P3. Gnarls Barkley med låta Run i radioresepsjonen på P3. Vi har fått en tekstmelding her fra Pumpy. Hun skriver: idioter! Dette er skuffende, Bjarte. Nå ødela du Mythbusters-kvelden min. Jeg hadde tatt opp denne episoden på min Get PVR-boks. Nå kan jeg bare drite i å se den og bare slette den. Takk, skriver Pumpy. Baklager. Vi må kunne si at ting som har gått på TV, er det lov å snakke om her i radioresepsjonen. Og som jeg sier, Pumpy, at dette programmet, det varer 2 timer, og jeg har bare sagt noe om en bitteliten del av det programmet. Tenker du på Mythbusters? Mythbusters, ja. For vårt program er også 2 timer, vet du. Ja, det er sant. Akkurat som Mythbusters. Ja. Sånn at det er masse mer du kan glede deg til. Ja, ok. Så ting som er tatt opp fra kvelden før, vi må forbeholde oss retten til å kommentere ting som har gått på TV kvelden før. Nå skal vi snart møte han godeste, Skrotnes. Ja, heter Jan Skrotnes, og han kommer fra Ringebu kommune, som jeg feilaktig også kom til å si var en by. Det viser seg at det var det ikke likevel. Er det ikke by? Nei, da, det var vist ikke det. Det er en kommune, og har blant annet en fantastisk stavkirke, som fikk terningkast 6 i VG, blant turistattraksjoner i Norge. Er det sant? Det er riktig. Kan vi dempe klappingen litt? Vi har klappet veldig mye i dag. Beklager. Det er greit. Jeg har ikke klappet et dugg i det siste. Så de har en flott stavkirke, de har fått sternekast 6 i VG da, gitt. Ja da, og der har jeg... Jeg tror ikke de ble anmeldt i Dagbladet. Klart. Ja. Jeg tror ikke de anmelder stavkirke. Stavkirke anmelder. Ikke stavkirke heller. Så feil. Humor, ja. Ja. Men det er ikke det vi skal snakke om nå. Jeg har møtt da denne Jan Skrotnes, som er litt av en figur, som har nå levd i 110 år. I tillegg til det så har han jobbet på samme sted i 93 år. Mhm.
Han bor i Ringebu kommune, og han går rundt og plager turistene der oppe med sin bedre, sitt bedre vitende vesen. Mm. Han valgte nazistenes side under okkupasjonen i før. Ja, han var frontkjemper. Han kjempet på Østfronten for nazistene, ja. I, og han klarte seg faktisk, selv om mange av hans norske kumpaner falt døde om på slettene der borte. Ja, ikke noe sånn naturlig død. De ble unaturlig død, ja. Ja, unaturlig død. De ble skutt av russerne, dessverre. Mm. Mm. Men Skrotnes, han kom seg hjem igjen. Han tilbake til, det var det eneste oppholdet han hadde i jernbaneverket jobben sin. Det var jo de årene under krigen, ja, 42-45, tror jeg. Ja, det deilig for han å gjøre noe annet da. Jobbe i jernbaneverket. Ja, jeg tror ikke han angrer på at han var med på det. Det, nei, tror jeg ikke. Hadde, det samholdet som var blant de frontkjemperne var også veldig, veldig godt. Mm. Han var sånn at han var frontkjemper, men han var ikke nødvendigvis nazist. Nei, han var ikke nazist, han var soldat. Ja. Og man bare sier at innslaget vi skal høre handler ikke noe om det i det hele tatt. Nei, det vil det nevnes. Men det er greit å vite, da. Det er greit å vite, da. Det er ikke til å snakke om det som kommer i innslaget heller. Nei, nei. Før vi møter Skrotnes, så skal vi høre Dønne Boys, og dette her er tynn tråd, det. Den er tynn også. Den er veldig, veldig tynn. Nå ser jeg at det er veldig mye forspill, og vanligvis her i Petrus kan man snakke oppå det forspillet til de begynner å synge. Mm. Du kan minne om dilemmaspalten. Jeg kan minne om dilemmaspalten. Send inn ditt dilemma til 1987. Kodord er resepsjon. Nå er det like før prøplet begynner her. Skal vi se. Nå. Radioresepsjonen. Når du ikke skal skifte til vinterdekker, så skal du ha et stykke bjerkeflis mellom skruer og gjenger, eller så fell hjulene er etter en 10-15 minutter. De vet de for sikkert. Jan Skrotnes er 110 år gammel, og kommer fra Ringebu i Gudbrandsdalen. Han har jobbet som vaktmester på Ringebu jernbanestasjon i 93 år, og har irritert tilreisende og lokale med sitt bedrevitende vesen så lenge han har levd. Og det ser dessverre ikke ut til at han skal dø med det aller første. Vi pleier noe sted her på Statoil-stasjonen før her stupper turistene. Vi liker å prate med dykk og gi dykk gode røde og anbefalinger. Hello, hello, ser ut som dykk kommer litt fra hovedstedet ned fra Oslo. Mm. Ja, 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 vi kommer fra Oslo, ja. Ja, stemmer det. Jeg vet at dykk kommer fra Oslo for dykk registreringsnummer som begynner på de hun. At vi har registreringsnummer, ja, ja, det var jeg, ja. Mm. Dykk kjenner til kjøret inkognito gjennom Gudbrandsdalen med skiltet med det hun. Dykk kommer fra Oslo. Ja, ikke sant? Skal du oppe på fjellet nå? Om vi skal. Skal du oppe på fjellet? Ja, ja, vi skal oppe på fjellet, ja. Jeg er lærer for en skoleklasse, så nå skal vi ligge i telt på vidda i tre netter. Så det er flink. Langt oppe på vidda. Husk på at jeg kan være dempet på trollmåsene, så jeg vil anbefale dykk at hvis det ikke er glidelås utstyr, så smører jeg deg godt inn med meiseføtt før dere legger ut. Ok, ja, sier du det? At vi burde smøre inn glidelåsen, er det det du mener? Er det du mener? Jeg må smøre deg inn med meisefett, den har slitet i deg rett av, og nå er det vel null fiske oppe etter på Snørrikvatten, så får jeg så noen månenblonke til på torsdag. Så det er ikke noe fisk der oppe nå, er det? Åh, nei, ikke nu. Nå spørs for litt om fittmyra er blaut også, så dykk må vel residere på Huttule første to døgn. Jeg tror det skal gå fint. Altså, familien min har hytta oppe, så jeg har vært der oppe en del da. Ja, du bestemmer jo selv, men nå vil jeg bare si at nå går et kuktjuv oppe blant regnstyret opp etter, så er vi litt dratt opp etter noen førstykker i hvert fall. Sier du det? Ok. Yes. Jan Skrotnes har vært gift 29 ganger og var frontkjemper for nazistene under 2. verdenskrig. Han har ifølge seg selv satt opp 634 kilometer med skigar i løpet av livet, og har utelukkende levd på en diet av tørket regnkjøtt siden han ble født i 1898. Hver lørdag står han utenfor Coop Mega på Ringebu og selger fiskemakk. Gudugu, treng gutten ei kvart kilo fiskemakk. I Skiru har fiskeutstyr på taku. Skal du ikke opp etter lågen og fiske? Ja, vi skal opp til lågen, ja. Men vi skal fiske med flue, så ellers takk. Og hopper ni på å fange noe laks opp etter? Ja, vi fisker mest for mor da, men det hadde jo vært gøy å få til en stor laks. Nei, ikke noe laks opp i lågen, vet du. Bare kvart gammel hår opp etter. Så det er ikke noe laks i lågen? Vi har jo hørt at det er masse. Jeg hadde jo en kompis som var her oppe forrige helg, og han hadde jo fått en laks på, ja, 4-5 kilo, tror jeg det var. Åh, det er nå bare horren, og horren biter ikke. Den suger bare bjerkesaften ut av drivtømmer som kommer nede til. Men er ikke lågen kjent for at det er mye fisk, da, der? Niks, men er du heldig, kan du dra på ei på makk oppe ved Rasprimpytten, men det er noe stort sett småmort, da. Ja, så det er ikke noe særlig fisk i hele Gudbrandsdalen, eller? Åh, jeg har nå dratt opp noe lutefisk oppe på Klittfjesvatten, da. Lutefisk? Ja, men det er vel torsk som er lute, er det ikke det, da? Nei, lutefisken er gammel regnbuerøtte, som har blitt trett etter gyting og mistet getten.
Det visste jeg ikke. Jan Skrotnes har ingen skolegang overhodet og 100% selvlært. Han har vært på Norge rundt hele 248 ganger og har Europas største øreflipper og Skandinavias største testikler. Kaisers Orkestra, 9 millimeter i radioresepsjonen på NRK P3. Det går fint, gutter? Det går kjempefint. Mm. Jeg synes vi klarer oss bra, ja. Ja. Det er tid for litt selvskryt, er det ikke det? Jo, det, for mandag er tross alt ikke den letteste dagen å ha sending på. Nei, det hører vi jo. Men til å være en mandag så er vi oppe mot en sterk firer på terningen, tror jeg. Ja, snakker du nå som en lytter eller som deg selv? Det oppleves som en fire for deg. Ja. Jeg er nok oppe på femtallet, ja, altså. Det er det, ja. Ja, jeg er nok på en treer, jeg da. Men jeg håper på at andre timen blir bedre, for sånn er det i hvert fall alltid når man er på revy, på Chat Noir for eksempel, så er andre akt ofte morsommere. Da går man derfra med en følelse av at dette var en morsommere revy, så den første akt var kjedelig. Mm. Det er lurt det der. Jeg kan også si at Kristine, hun har giftet seg i Ringebu Stavkirke, og bryllupet, det sto til terningkast 6. Akkurat så bra da, Kristine. Gratulerer med det. Det er vel, var det nylig? Dette vet vi ikke noe om. Men sikkert, den kirken har jo stått der lenge, vet du, så det kan jo ha vært for lenge siden. Hun kan være gammel skal, hun kan være, sikkert 400 år gammel. Ja. Gud vet hvor gammel hun er, Kristine. Men jeg må bare si at jeg synes det er litt søkt sammenligning og sammenligne vårt program med en Chat Noir-revy. Ja, nei, men jeg synes ikke det er så rart. Vi er jo improv-show, vet du. Eller, nei, men er Chat Noir-revy et improv-show? Nei, men det er show. Det er show, ja. Hmm. Vi er begge deler show. Ja, vi er folkelige i hvert fall begge. Ja, altså både Chat Noir-revyen og radioresepsjonen er forholdsvis folkelige. Du er sikker på at det er, du er sikker på det at Chat Noir-revyen ikke var improvisert? Åja, Damenes aften med gutta på slep, var ikke den improviserte? Damenes aften med gutta på slep. Jeg gikk jo mye på Chat Noir i gamle der. Ja, du var en ringpelsen min. Ja, jeg var på aldri med hjerne. Det var en slags revyhall, ikke du, på den tiden, var det ikke? Ja, jeg gikk Chat Noir og Edderkoppen og Chat Noir. Møtte du Ernst Rolf? Nei, han døde vel før jeg ble født. Hva med Ernst Røm, møtte du han en gang? Ernst Røm? Åja, han, ja. Tenker du på han, Peter Stormare? Ja. Ja, han møtte jeg ikke. Folk sender inn dilemmas til oss, og det er ikke så rart, fordi nå starter dilemmaspalten. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen! Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Og jeg har lyst til å ta et lite reprisedilemma, ja, som vi har hatt tidligere. Men dette her er altså da en lytter som har sendt inn dette dilemmaet på nytt. Sikkert da uvitende om at vi har hatt det tidligere. Men for Kim Alfons så skal vi gjøre dette. Hei, Kim. Og da er det, han skriver at dette er en meget aktuelt dilemma her. Litt rund og glad, eller tynn og litt grinte. Og da tror jeg vi snakker om det motsatte kjønn da. Ja, ja, så du, altså kvinnen, hvis man foretrekker kvinner da? Ja, altså, eller for kvinner så vil jo da også være det samme, ikke sant? Det er derfor jeg sa det motsatte kjønn for å være litt smart. Tjukk og blid og tynn og sur? Nei, litt rund og glad, eller tynn og litt grinete. Ja. Jeg er veldig glad i glade personer. Jeg holder ikke ut til det sånn sure folk, så jeg går for rund og bli, jeg. Mm. En bolle med glinsende røde kinn. Mm. Et fett fjes, rett og slett. Et fett fjes, men sprut bli hele dagen. Ja. Ja, er ikke det mye bedre? Jo, enn et beinerangel som skjærer seg opp på kveldstid. Jeg vil bare si at jeg synes at det fysiske har såpass mye å si når det gjelder et forhold mellom mann og kvinne at jeg går for en slank og selskapende. Det er ikke slank det jeg snakker om her, det er tynn, og du vet hva tynn er, altså, det er ikke slank. Slank er på en måte, da har du former, mens tynn, da kan du jekke en ølflaske på hoftebeinet, hvis du skjønner. Det er sånn type humor, ja. Ja, det er sånn type humor det har blitt. Ja, men det elementet med selvskading var noe som plutselig kom inn her nå. Ja, men det er jo litt grinte, så er det lett å ta ut til kniven. Hvis du legger til så mange egenskaper til den tynne, så velger jeg den tjukke jeg. Ja, da tar vi tjukke alle sammen da. Tre på tjukke, da. Kjempebra. Tore? Jeg kan ta et som er fra Erling N. Stensland. Hei, Erling. Erling N. Stensland. Altså en i rekken, eller? Ja, akkurat som Guns N. Roses, så heter han Erling N. Stensland. Skjønner.
Få en kulepenn stukket hardt i øyet, eller få brennmanet i øyet en gang i uka. Og jeg må si, jeg vet ikke hvordan en brennmanet reagerer når den kommer i kontakt med øyet. Nei. Nei, det vil ikke først og fremst snakke om hvordan brennmaneten reagerer, det er vel hvordan du reagerer når du får en tråd i øyet. Jeg bare lurer på om man får den samme smerten på øyeeplet som man får hvis en brennmanet for eksempel kiler deg over rumpa. Ja, men var det snakk om at du skulle få den brennmaneten en gang i uka? Den får du en gang i uka, jeg tror den kulepennen stukker tvert i øyet en gang. Men den kulepennen kan jo da gjøre kål på øyeeplet ditt ganske greit. Ja, mest sannsynlig gjør den jo det. For hvis det stikker hardt, det snakker jeg om, det snakk om å få kulepennen, altså øyet sittende fast på kulepennen. Ja, men nå det egentlig ikke noe snakk om skadeomfang her, det snakk om hva du villig til å gjøre, om du vil da få stukket ut øyet ditt hardt, med en kulepenn og ferdig med det eller får brennmanet og gruer deg til det. Brennmanet gruer meg til det. Jeg tror jeg går for kulepenn, men da skal han eller hun som stikker den kulepennen hardt i øyet ha veldig god finmotorikk og god kontroll, for jeg vil ikke ha den stukket inn noe lenger enn til. Å nei, velkommen, har kjempebra finmotorikk. Ok, da går jeg for kulepenn i øyet. To på kulepenn da og en på brennmanet. Jepp. Det Elin som har sendt inn en e-post. Hei Elin. Hei Elin. Og hun gjør lurt i å fatte seg i korthet, noe som kanskje noen som skriver e-post føler at de må skrive lange e-poster til oss. Ja, det vanskelig for oss å lese så mye. Ja. Det tar litt tid å lese så mye. Mm. Men Elin skriver, svigermor på middag hver dag resten av livet, eller FRP til makten for alltid og alltid. Mm. Det, hun tar utgangspunkt i at vi ikke støtter Fremskrittspartiet. At svigermødre er en negativ ting. Ikke sant? Begge de tingene er liksom automatisk. Men mange av våre lyttere støtter jo Fremskrittspartiet, men jeg tenker uansett hvis at du vil gå for Fremskrittspartiet for evig og alltid, så vil jo selvfølgelig også Fremskrittspartiet tilhengere ha litt grann variasjon. Jeg tror ikke Fremskrittspartifans vil ikke ha de ved makten alltid. Nei. Mm-hmm. Er det gøy å la dem prøve en fireårsperiode? Jeg har ikke gitt dem en periode, en sortingsperiode. Ja, men ikke alltid altså. Jeg tror jeg tar svigermor på middag hver dag resten av livet. Jeg gjør det, ja. For da blir man sikkert venner etter hvert. Hvis man, er du uvenner med svigermoren din? Nei, men altså, hvis man i utgangspunktet da er uvenner, siden det blir fremstilt som en negativ ting, så mener jeg at da er det kanskje noe man blir like bedre etter hvert, når man blir bedre kjent. Jo. Mm. Jeg går for Fremskrittspartiet for evig alltid, jeg. Så gøy du har gjort det. Ja. Det var mest interessant. Det var mest for å... Jeg prøvde ikke å ødelegge humoren, men det var vel mest humorbasert, ja. Du ødelegger ikke humoren med den, altså. Takk skal du ha. Det å si Fremskrittspartiet for evig alltid vil jo altså på en måte sette jobben din litt på spill, fordi ja, de har jo lyst til å legge ned NRK. Ja, de har så, ja. Er det lov å trekke seg? Nei, jeg trekker ikke lov. Det er ikke lov. Ja. Man kan være enstemmig i alt, eller? Nå skal vi høre den her. Jeg trodde dette her bare gikk på de kommersielle kanalene. Dette her er uansett Timbaland og One Republic og Apologize. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det vanskelig, ass. Det noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Ja, det er veldig mye interessant som kommer inn her nå. Ja. Og dere har en bizarr form for fantasi der ute. Og det nyter jo vi godt av. Ja. Og så er det jo litt gøy alt også. Jeg tar en her fra en anonym, dessverre anonym. Skriv helst navn, alder, stjernetegn og hvilket år man er født i. Mm-hmm. Hvis du vil være anonym, så finn på et navn da heller. Er ikke det bedre? Jo, det er bedre det. Ja. Det er bedre det. Dilemma er som følger. Å gifte seg med Jan Thomas, da snakker vi om han botoxfjes, eller miste taleevnen samt nedsatt syn til 5% samt lam i begge føtter. Og da snakker jeg ikke om bein, men om føtter. Mm. Altså, gifte deg med Jan Thomas eller miste taleevnen samt nedsatt syn til 5% samt lam i begge føtter. Hvis du får bare se 5%, da er du jo så godt som blind, er du ikke det? Ja, jeg vil se på, altså, er glasset halvfullt eller er det halvtomt? Ja, ikke sant. Da bør du ha kikkert for å lese bøker, for å si det sånn. Eller er det ikke sånn det fungerer? Nei, det er ikke det er sånn det fungerer. Ja, gifte seg med Jan Thomas. Nei, altså, det er veldig fristende for meg å tukle med dilemma for å gjøre sånn at det passer best mulig for meg. Du kan tukle litt grann. Da tukler jeg med dilemma på den måten at jeg gifter meg med Jan Thomas, og så inngår vi en avtale om at, for det er tydelig da et proforma-ekteskap, for noen har tvunget oss til å gifte oss med hverandre, så er vi enige om at vi kan være gift da på grunn av dette dilemma oppstod, og så lever vi våre separate liv. Nei, det er ikke lov. Nei, det er et tvangsekteskap, det er riktig. Det. Hva er det jeg må gjøre da? Du må leve i et ekteskap som et vanlig ekteskap og gjør det som følger med. Det er sex dere snakker om. Ja, jeg snakker ikke om sex, da. Nei. Ok, du snakker om... Ok, det er bare felles økonomi, liksom? Er det felles økonomi, felles bopel, felles barn, kanskje? Ja, men fy søren, han har jo rått med penger og har sikkert en kjempefint design. Nei, kanskje ikke. Jeg tror han har litt penger. Tror du det? Hvorfor tror du det?
Jeg bare innbiller meg, han virker så suksessfull, er jo overalt i alle blader. Altså, hadde du fjeset ditt også vært popfullt av Botox, og hadde du farget håret ditt kull svart og vært med i Mojave på 80-tallet, ja. Så hadde du også sett ut som det var en suksess. Mm. Men altså, det går an å se ut som en suksess uten å være en suksess, og det tror jeg er situasjonen for Tror du han inderst inne er bare en veldig trist klovn som gråter innimellom? Jeg tror det er veldig vanskelig å gråte bak den masken, for den tror jeg er veldig, veldig stram. Mm. Så gråter bak den masken, så vil du på en måte presse på botoxen utover, så vil ansiktet ditt sprekke etter hvert. Mm. Men all respekt til folk som bruker botox, det er et valg de har tatt. Mm. Skal jeg ta et siste dilemma før vi tar pause? Jeg mister tallevnen, og nedsatt syn til 5% samt la meg begge. Nei, jeg gifter meg med han, jeg. To på gift og en på tallet. Yes. Ja, men ikke noe sånn tullekteskap. Nei, jeg blir helt 100% ærlig. Et ekteskap, si. Dette er fra Julia. Hei, Julia. Hun skriver leve på Bloody Marys og cocktailpølser resten av livet, eller svikte din beste venn. Er det cocktailpølser oppe i Bloody Mary? For det høres litt godt ut. Det høres som en slags lapskaus. Jeg tror det Julie mener er at man spiser cocktailpølser i middag og drikker utelukkende Bloody Marys. Jeg har ikke noe imot cocktailpølser, altså. Nei, men det får være grenser. Bare det resten av livet. Ja. Leve på det, ja. Nei, vet du hva? Jeg svikter min beste venn. Nei, jeg går for... cocktailpølser. Ja, og den Bloody Mary. Akkurat du veldig tørst da, for aldri drikker vann. Får seg litt vann gjennom cocktailpølsen da, sikkert. Ja, det er kanskje sant. Du kan vri opp cocktailpølsen og drikke det. Fram mot nyhetene klokka 11 så skal vi høre Metallica og Nothing Else Matters. Det tar litt tid, og så er det nyheter, og så er det en sang til, og så er vi tilbake igjen her med radioresepsjonen. Ha en fin fredag. Ja, det er ikke ferdig. Ikke sånn. Nei. P3. Dette er P3. Michael Stipe. Er det han heter? Ja. Det er ikke Stripe, jeg blander av det. Grunnen til at du tror at han heter Stripe er fordi han har denne karakteristiske blåfargen over øynene som Striper. En slags brille, en tegn på den et brille. Han har jo kommet ut av skapet, Michael, nå. Det var selvfølgelig R.E.M. vi hørte her. Og han synger så karakteristisk. Ja, det gjør han. Absolutt, det er umulig. Supernatural, superserious. Mm, og jeg pleier også å skvette hver gang jeg hører denne låta starte. Ja. Han synger veldig høyt. Kan du gjøre det en gang? Bare starte låta, hvor vi skvetter veldig av det? Ja. Everybody. Ja, men de kommer til Norge, har jeg hørt. Ja, det gjør de helt sikkert, Sander. Ja. Velkommen. Ja, de har satt en dato. Kjempebra. Mm. Mm. Så det kan man kjøpe billetter til, hvis man ønsker det. Skal vi dit? Nei. Jeg har vært på en R&M-konsert. Har du det? Ja, det har holdt massevis. Ja. Har du vært på en, så har du vel vært på de alle. Det var jo det om heterofil. Så det var jo litt rart. Okay. Det er gøy å gå på en hvor han er homofil og sånn. Ja, altså han har skiftet liksom. Nei da, men han var ikke kommet ut, og da er man, altså i utgangspunktet er alle hetero, ikke sant? Ja. Helt til man sier at... Det motsatt er bevist. Ja, men altså man må jo ta et standpunkt og si jeg er homofil. Ja. Ellers er det ingen som vet det. Man tar jo utgangspunktet at folk er hetero. Ja, man gjør det. Noe annet ville vært fordomsfullt igjen, ikke sant? Ja, ta utgangspunkt i at folk er homofile. Mm, fordi de har knekk i håndleddet, for eksempel. Som veldig mange Det er mange heteroer som har knekk i håndleddet. Ja, det er faktisk det. Mm. Og det er flere og flere heteroer som sminker seg og sånn også. Mm. Mm. Og så er det flere og flere heteroer som danser Charleston. Mm. Og så er det mange tøffe homofile også. Ja, bare sånn at alle er klare over det. Det finnes nyanser over det. Altså. Mm. Det finnes sikkert spesialsoldater som er homoseksuelle. Ja. Det er vel ikke helt... Kanskje ikke har skjedd. Ja, ok. Det gjør det. Ja. Mm. Vi skal i sendingen fram mot klokka 12 ha den store sigaretttesten. Mm. Og det er to, eller i hvert fall en av de er ekstremt spennende. Den andre er litt mer vanlig av de typene vi skal teste i dag. Ja, er den så vanlig? Derfor, jeg var ikke klar over at, men ikke bare snakke om det nå kanskje, men den ene der trodde ikke jeg var vanlig. Ja, men den er litt mer vanlig. Altså, ja, du har hørt og merke. Ja, det har jeg. Kjent produsent. Ja. Det er noen som, blant annet Gallebjørn og flere lyttere her som har sagt at hvem er det som puster så jævlig i mikrofonen? Jeg blir gal, det er pipelyd, det er irriterende piping i bakgrunnen her. Og vi har kommet frem til at det er deg, Tore, som har piping i nesa i dag. Når jeg ikke tenker over at jeg puster rundt i nesa, så puster jeg gjerne enda tyngre. Kan du bare høre om det er noe piping der? Ja, det er en gang til. Det er en ganske vond lyd, kan jeg tenke meg. Hunder blir helt gærne av det. Ja, hunder blir sprø. Ja. Kan du snyte deg eller gjøre et eller annet? Nei, det er ikke noe som kommer ut da. Nei, så det er bare et bittelite litt... hull inni nesa di som lager den. Jeg tror du skulle stoppe å puste. Mm, det er egentlig... Altså hadde P3-ledelsen visst at du hadde det problemet der, så hadde du ikke sittet her i dag. Kan vi høre på nesene deres? Helt vanlig. Du hadde en liten pip. Ja, det er en pip. Litt hardere. Nei, ikke det. Får jeg høre hva? Hvem er det? Store.
Ja, nå var det det. Hvem er dette? Gudmund Hernes. Ja. Parodi, ikke sant? Ja. Ja. Jeg trodde det var at lytterne skulle gjette hvem som pustet... ok, nå skal en av oss puste gjennom nesa. Ja. Og så skal lytterne gjette hvem det er. Men hva skal de gjøre sen? Nei, dette her kan vi, bli tatt... Nei, vi sier det ikke først senere i sendingen. Ok, oh, ja, okay. Okay, hvem skal gjøre det? Kom igjen. Nå skal vi se. Hvem var det som pustet med nesa inn I mikrofonen? Du kan vinne noe hvis du sender inn et forslag og blir trukket ut. Det godt tips at både du og jeg begynte å snakke umiddelbart når pustingen ferdig, mens vedkommende... Ok, vi gjør det en gang til. Gjør det en gang til, ja. Alle helt stille, to sekunder før og to sekunder etter. Ok. Hvem var det? Var det... Altså, konkurrens? Jeg vet ikke. Ok. Ikke, nå, ikke le. Nei, jeg klarer ikke. Ok, det er I hvert fall Tore da, som pustet og lagde den ulyden, så folk skrur opp på P4, det trist, men sant. Bli hos oss hvis du har lyst til å være med på den store sikkerhetstesten, og hvis du har et dilemma, send det til oss, 1987 kodord resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dette her, som puster mikrofonen, Kurt Nilsen. Radioresepsjonen. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Faen, det vanskelig, ass. Det noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas I radioresepsjonen. Hei! Ja da, vi holder på med dilemmas, og fryktelig mange gode dilemmaer kommer inn til oss. Det som alltid, veldig fint og flott. Dere gjør en kjempejobb der ute, folkens. Jeg sier generelt, for jeg kan ikke trekke ut en og en. Nei. Tore, har du et dilemma der som du har lyst til å dele med oss og lytterne? Ja, det har jeg. Det sendt inn fra Takvam. Hei, Takvam. Hei, Takvam. Prøv å skjerpe deg da. Ikke. Prøv å skjerpe deg, Tore. Takvam presenterer følgende dilemma. Gratis mat resten av livet, eller gratis drikke? Og det litt morsomt dilemma, for det mange faktorer der som ikke blir klarlagt, så det en veldig skummelt valg å ta. For vi snakket jo litt her under musikken om det var at man ble servert mat resten av livet, eller om man kunne ta fra et uendelig stort koldbord. Jeg tror det alt det. Ja. La oss si at du lever sånn som du gjør nå, og så i stedet for å betale for maten du skaffer deg, så får du den. Altså hvis du på restaurant, så får du maten. Hvis du går på bunnpris, så får du maten. Da vil jeg si at dilemmaet for tyngt på tungt på ene siden. Altså. Hvorfor det? Fordi at du bruker nok mer penger på mat enn på drikke, hvis ikke du bare alkoholiker og ikke spiser. Ja, men også det jeg lurer på, det sånn at vil vannet I kran koste penger også her? Vannet I kran koster da ikke noe mer penger enn du betaler I kommunale avgifter. Nei, ok. Ja, men da det veldig tungt på den. Og hvis du får gratis drikke, så drikker du ikke vann som du får fra springen? Nei, jeg bare tenker, hvis jeg velger gratis mat, så slipper jeg å betale for vannet. Men du betaler ikke for vann. Nei, Føler du at vann en veldig stor utgift for deg? Nei, men jeg tenker, hvis dette var et dilemma, så lurte jeg bare på da om at jeg måtte betale for all drikke, hvis jeg velger gratis mat. Nei! Du kan jo fortsatt drikke vann og få gratis mat. Ja, så da går jeg jo for gratis mat da. Ja, men hvis ikke, men du drikker jo nesten bare. Så jeg skjønner ikke hvorfor du tenker alkohol da. Jeg tenker alkohol selvfølgelig, det det første som står med. Ja, Og du tror jeg faktisk ville spare mer på å få gratis drikke resten av livet. Du, jeg går for gratis mat, altså. Hæ? Ja, jeg går for gratis mat jeg også. Hæ? Ja. Jeg går for gratis mat, ja. Hæ? Hæ? Jeg går på mat og ingen på drikke. Så bra da. Jeg skal ta den nå. Jeg kommer rett her nå. Ja. Det fra Rye midt I livet, dilemmaverksted. Hei, sånn. Hei, Rye. Det egne dilemmaverksteder også, visste dere det? Ja. Det konge. Mm. Rye skriver, bo I en fattig afrikansk landsby og være like fattig som dem resten av livet, eller foreta kjønnsskiftsoperasjon som ikke reversibel, men likevel få bo I Norge. Altså skifte kjønn og bli I Norge, eller dra til en landsby I Afrika og bo der og være fattig. Det var altså resten av livet? Landsbyene. Ja. Mm. Jeg klar for et miljøskifte, så jeg flytter til den afrikanske byen og har kjønnet mitt intakt. Jeg klar for et kjønnsskifte, så jeg tror jeg velger Norge, oljenasjonen, rikeste land, beste land å bo I verden. Det masse naturressurser I Afrika, men de har problemer med styresettet sitt. Mm. Mm. Nei, men jeg tar dåse, Det går for dåse? Du går for dåse. Jeg går vel for det Tosteina sa I går. To på dåse, en på landsby. Ja, ikke, det lov... Er det lov å si dåse I dette programmet? Nei, dåse egentlig ikke lov å si. Men hvorfor ikke?
Nei, ja, prøve noe nytt. Prøv noe nytt. Ja. Som om det ikke er noe prøve noe nytt å bo i en landsby i Afrika. Det er også noe nytt. Ja. Også noe nytt. Men tror du kan leve til sånn, du mener du er rik og lykkelig, det er ikke noe automatikk i det, så mener du kan gå så at du kan leve der. Jeg kan slå meg opp i landsbyen, ja. Ja, nei, det er ikke lov å slå seg opp. Jo, det må være lov å slå seg opp hvis det ligger til rette for det. Nei, det er ikke i dette, det, da er det ikke... Du kan ikke gjøre noe med dilemma. Det får vi kritikk for stadig vekk, at, ja. At vi utvider dilemma. Jeg kan slå meg opp i landsbyen. Nei, det, da, hvis du skal gjøre noe med dilemma, så kan du jo slå deg opp. Så greiene her at du får ikke lov å slå deg opp. Det står ikke noe om det dilemma. Steinar, døm. Hva er det du snakker om? Får jeg lov å slå meg opp i landsbyen og bli en rik herre? Hvis du klarer å slå deg opp i landsbyen, så vær så god. Ja, men da vil jeg også heller... To på landsbyen. Ja, to på landsbyen. To på slå seg opp i landsbyen, ja. Da, den afrikanske landsbyen. Ikke automatikk i å slå seg opp, nei, men du kan slå seg opp. Jeg kan ta et annet dilemma, jeg. Ja, klokt. Det fra Silje, hun 19 år. Hei, Silje. Hun skriver, jomfru, aldri ha sex igjen, eller aldri spise Snickers igjen. Bjørte? Jeg tror hun var jomfru i tegnet. Og... Ikke jomfru i... Hva er dilemma da? I dilemma, ja. Aldri ha sex. Aldri ha sex igjen, eller aldri spise Snickers igjen. Ikke jomfru aldri ha sex igjen, nei, okay. Eller aldri spise Snickers igjen. Ikke jomfru sex, altså. Nei, aldri ha sex igjen, eller aldri spise Snickers igjen. Jeg er litt myntet på deg, Bjørte. For du er jo glad i... Snickers. Ja. Jeg går for aldri Snickers igjen. Jeg også gjør vel egentlig det. Det var veldig tungt, Silje. Ja. Veldig tungt. Jeg går for Snickers, ja. Det er, altså, uansett hvor glad du er i Snickers, så vil sex alltid toppe deg. Ja. Mm. Hvis ikke du har følelsesløst, da. Og det, hvem er det her? Ingen er det. Ingen er det. Ingen er det. Kan det være folk der ute? Er det, har du et dilemma til her, Tore? For jeg har gått litt tom her. Jeg har ikke haket om det. Det er mest penis i pannen, eller panne i skrittet, som det går i. Og det har vi vel snakket om før. Ja. Alle har vel gått for å ha... Penis i pannen. Mm. Jeg har et her, fra Anonym. Ville dere hete Adolf Hitler, eller ville dere måtte bytte fornavn og etternavn hvert år? Veldig interessant dilemma. Mm. Som om det skulle være noe negativt å bytte navn en gang i året. Ja. Jeg synes jo det burde vært egentlig noen naturligste ting i verden. Kan man ha navnefest da, en gang i året? Kanskje et år så har jeg lyst til å hete Kleenex, for eksempel da. Kleenex-sagen, det er tullenavn det, det er tullenavn. Ja, det står ikke at det ikke er lov å hete tullenavn. Navneloven er så liberal nå, Kjøstheim, ja, at du kan hete nesten hva som helst. Du kan til og med hete Bjarte, men det kunne man mange år siden. Ja. Men, jeg ville gått for å skifte en gang i året, definitivt. Ja, jeg også ville gjort det, altså. Ja. Det er liksom å skifte passord. Ja, eller pass da. Ja. Ja, pass også. Må du skifte da? Ja, det må du. Off, det er stress. Ja, det er stress. Jeg går for Adolf Hitler. Men det er ordentlig å hete. Altså, jeg tror kun en av oss kan gå for Adolf Hitler. Ok. For ellers blir det veldig slitsomt program hvis alle oss tre skal hete Adolf Hitler. Ja, men det er perfekt. Hvis alle, da blir det et veldig vanlig, veldig husrent, husvarmt, vanlig navn. Husrent, husvarmt. Husrent, eller hva det heter. Ja, det er det det heter. Jeg tror jeg går for å bytte fordannet etter hvert året. Så tar dere Hitler, ja. To på Hitler, da. En på vann på Vittland. Jeg tror vi skal runde av denne spalten, ja. Sikkert lurt. Det kan være lurt. Jeg merker at blodsukkeret vårt er på vei til å nå nye høyder. Så jeg liker rett å runde av mens vi i gang. Vi skal høre et band der en av de medvirkende er sammen med TV2 Guri Solberg. Det var vel hun som startet dette bandet? Ja, hun har i hvert fall vært med på å... Vært med på ja. Nå. Ja. Nå, akkurat nå, hører du... Easy Living, Glucifer i radioresepsjonen på NRK P3 med Bjørte Paul Kjøstheim, Tore Sagen og meg, Steinar Sagen. Vi har fått inn ganske mange meldinger, og, altså e-poster, sms'er, et cetera, et cetera. Og tilbakemeldinger også personlig på gata om at folk har begynt å røyke etter å ha hørt radioresepsjonens store sigaretttest. Dette her, vi har advart flere ganger om at dette her er ikke en test for folk som har lyst til å begynne å røyke. Dette er en test for folk som allerede røyker. Unnskyld, rett og slett, det er vel en test for de som har lyst til å begynne å røyke, men nei. Ikke for de som ikke burde begynne å røyke. Det er en test for de som ikke burde begynne å røyke. Hvis du har veldig, veldig lyst, så synes jeg du burde begynne å røyke. Ja, men slutt å si det da. Jeg tror folk, altså, poenget at mange sier sånn, skriver mail til meg, skriver hei Steinar, etter at Prince Indian Summer fikk 92,3%. Som er et veldig bra skår. Ja, som er den som ligger på førsteplass, så har jeg begynt å kjøpe Prince Indian Summer, og nå har jeg begynt å røyke. Og det vil ikke jeg ha på min kappe. Nei, men jeg bare tenker, Indian Summer er jo ikke den verste sigaretten du kan røyke, eller... Slutt! Hva er det vi driver med? Altså, dette er NRK. Dette er NRK. Vi skal ikke oppfordre noen til å begynne å røyke. Dette her er kun for de som røyker. Nei, men hvis VG får lov å oppfordre folk til å begynne å drikke akevitt, så må vi få lov å oppfordre folk til å begynne å røyke. Ja, vi bruker ikke si noe, ja, vi bruker si noe om det i det hele tatt, fordi jeg tror ikke VG hverken fraråder eller råder folk til å begynne å drikke akevitt. Nei, men hvis VG skriver at denne akevitten er ternekast 6, så er det jo bare nødt til å smake, da. Ja. Jeg vil bare si det sånn at hvis det ikke hadde vært for dere som røyker, så hadde ikke vi hatt denne spalten, for å si det sånn. Ja. Greit. Nei, ikke sant? Kjør den der, ja, ikke sant? Kjempebra. Da så kjør den vignetten ut, Tore. Ja. Unnskyld, frøken.
Har de fyr? South State. Har de fyr? Gjør det et uttak. Rull en til meg og er de snill. Kent, Prince, Benson & Hedges. Lucky Strike. Radioresepsjons store sigaretttest. Ja, og den første siggen vi skal teste i dag, vil du si litt om den, Bjørte? Ja, jeg har kjempelyst til å si litt om den. Det er Marlboro MX4 flavor. Den heter... MX eller M-4? M-4. M-4 flavor, tror jeg det er. Ok, men hva slags smak er det? Hva er MX da? Det er ikke noe. Nei, jeg synes det bare kulere ut, så hørtes ut sånn. Er den gamle, altså Marlboro Medium vi snakker om her? Ja. Den er helt lik som vanlig Marlboro-pakke, bare at den har hvit ramme rundt. Mm. Det er også misvisende å si det fire, for det er langt flere enn fire oppi her. Mm. Det var rar humor, synes jeg. Eller, det hevet ikke humoren i programmet. Altså. Nei, gjorde ikke det. Men jeg ødela ikke humoren heller. Nei, heller ikke. Nei. Status quo. Bjørn, fortell litt. Hva står det på pakken? 9 milligram tjære, 0,7 milligram nikotin, og... Men det er ikke så mye, det. Nei. Men denne, og det er 9 milligram karbonmonoksid. Og denne sigaretten ligger da mellom vanlig Marlboro og gull-Marlboroen. Ja, som da er gamle lighten. Gamle light, ja. Mm. Jeg har tent på allerede. Ja, så deilig, ja. Vi fikk ikke tak i fyrstykker i dag, men vi har lighter. Ja. Det er... Oppen, takk det altså. La oss fortelle alt det du tenker på. Alt det som har opp i hodet, bare si det rett ut. Ja. Vi fikk ikke tag i fyrstykker i dag, så vi bruker lighter i stedet. Ja. Jeg synes dette en god røk. Jeg synes jeg... Det blir for fyr, smaker fyllik. Er så grusomt mye parfym i disse Marlboro-sigarettene. Ja, det har jeg ikke tenkt på så mye før, men jeg synes det blir for søt. Nei, dette altså, det smaker litt kvinneavføring, synes jeg. Nei, for ikke... At det smaker... Sånn som kvinneavføring lukter. Kan du prøve å gi et litt tydeligere bilde av hvordan kvinneavføring lukter, tror jeg? Den lukter varmt og søtelig. Mm. Den er for tørr, den sigaretten her. Nei, det er jeg ikke enig i det hele tatt. Er du ikke det? Nei, jeg synes den er ganske fuktig og fin jeg, i smaken, men man blir veldig tørst av den. Kanskje er det du sikker til? Den setter seg litt fast i halsen. Ja, den gjør det. Ja, det gjør han, Steinar. Jeg er enig. Mm. Kanskje den henger inn i mandlene, liksom? Hvis du har mandler, da. Ja, det har jeg. Det er ikke store, men. Jeg tipper de er ganske store, Steinar. Du har vel ganske store mandler, du? Nei, det har jeg faktisk ikke. Det er et paradoks. Nei, jeg har nesten aldri vært syk på grunn av mandlene mine. Tenk at fett fjes har de minste mandlene. Det heter ikke fett. Potifar. Jeg fikk beskjed av legen da jeg var liten. Dette har mutteren gjenfortalt. Ja. Herregud, så små mandler du har, da, sa legen. Er det sant? Hadde du latterlig små mandler? Ja, rett og slett. Legen måtte trekke på smilebåndet, for du hadde så små mandler. Legen sto gapt og lo. Jeg må gå og forsjekke mandlene mine selv. Tilbake til Marlboro MX4 flavor, eller M-4 flavor. Gammel medium. Jeg gir ikke mer enn 19. Det er ikke mulig å få se hva vanlig Marlboro har fått der. Jeg kan gå og kikke inn på listen her. Skal se, vanlig Marlboro har fått 66,3. Ja. Ja, jeg synes den her... 19, Bjørte? Ja. Jeg synes den er strå og vassere enn vanlig Marlboro. Samtidig synes jeg den er, jeg blir for tørst av den. Nei, det er ikke enig. Ja, nei, det er din mening. Jeg vet at du ikke er enig, for du har gitt 19%. Kom igjen, Adolf. 60. 60. 60. Ja, jeg er nok mer enig med den gamle like her. Jeg må nok si, jeg setter 23. Det er bra potifar. Ja. Vi skal regne litt på det og se hvor den havner på listen. Og denne listen er også selvfølgelig tilgjengelig for deg som har e-post og lytter til dette programmet. Mm. Send oss en mail, rr@nrk.no, og skriv i emnefeltet sigaretttest, og vi vil sende den tilbake til deg. Mm. Eller bare skriv sig eller røyk. Helst sigaretttest. For det er jeg som gjør det. Det er en tjeneste som jeg tilbelytter. Vi skal teste en meget spennende sigarett etter at vi har hørt 4 Minutes. Dette er den nye singelen til Maradona. Nei, Madonna. Justin Timberlake i radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Oi, sånn. Skal vi se. Er den ferdig nå? Ja. Åja. Satt og snakket litt til fag. Litt radiofag. Vi må ta avsløre litt hva vi snakket om. Vi snakket om hvor lang tid vi har igjen, og hvor mange sanger vi skal spille, og hvor mye tid vi må fylle. Og der oppstod det til og med en ganske kraftig uenighet. Ja, men vi er egentlig enige innerst inne. Innerst inne, ja. Ja. Du hørte Madonna og Justin Timberlake med deres nye single, 4 Minutes heter den. Og, du sa noe veldig grovt om henne under denne sangen. Jeg sa ikke noe grovt, jeg sa bare at jeg synes personlig, ja. Selv om denne sangen her er aldri så fin og flott, at hun burde legge opp Madonna. Altså. Hun er vel 50 år, kanskje? Ja, minst. Og jeg synes hun har hatt en fantastisk karriere, men nå er det nok. Men nå vil kanskje mange si at hvorfor skal Mick Jagger få holde på? Holder han så mye på? Han holder på som er det han. Ja, gjør vel det.
Og så skal ikke Madonna få lov. Ja, men det er bare min mening. Jeg er bare et menneske i demokratiet i Norge. Altså, hvis folk mener at Madonna skal holde på til 80, så for Guds skyld, men i vei. Men jeg bare mener at nå synes jeg det nok. Hun kunne skifte navn tilbake til det hun egentlig heter, og ikke heter Madonna. Okay. Det er så fjollete. Tror du hun heter litt Madonna, ja? Nei, ja, hun heter litt. Jeg tror det er mellomnavnet. Ja, akkurat. Vi skal til sigarettesten Vi, og du skal kjøre en kjenningsmelodi. For å minne folk på det. Mm. Oh! Unnskyld, drøken. Har de fyr? Har de fyr? Radioresepsjons store sigaretttest. Og Marlboro MX4 eller M x 4 flavor havnet ganske langt ned på vår liste med 34%. Og det er like foran Pall Mall eller Pall Mall som har 31,7%. Og så har vi Kent på 28, Prince First Cut på 24 og Petterøes nummer 3 som har Jumbo-plassen med 21,3%. Det er ikke noe, ikke stress. Nei. Jeg skal bare fortelle litt om listene. Ja. Det er ikke alle som gidder å abonnere på den, nemlig. Så jeg skal fortelle litt til de som ikke gidder det. Og det er at Prince Indian Summer leder med 92%, Salem på andreplass 88%, Teddy uten 86%, og Newport Lights på fjerdeplass med 85%. Så har vi Blue Master på femte. Så gidder jeg ikke å ta mer, for det er alt mellom der kan du som er spesielt interessert få på e-post. Nå skal vi teste en veldig spennende sigarett. Ja, du ville fortelle en historie om denne sigaretten, Steinar. Det var det du annonserte. Ja, for jeg var på en fest. Fantastisk. Takk. Dette er vel for 3-4 uker siden. Og to ekstremt pene jenter kom bort til meg. Selv om de var så pene, så var de beskjedne. Var de dødsdeilige, liksom? Nei, det var ikke dødsdeilige, men de var ekstremt pene. Ja. Har du hatt kontakt med de ettertid? Nei, ikke noe særlig. Oi, litt. Nei, hun ene skrev en mail og sa at nå må dere teste denne sigaretten. Og det skal vi gjøre, vi skal ta opp fordringen. Tror du kontakten kommer til å runde av etter at vi har prøvd sigaretten nå? Jeg håper det. Heter det at kontakten runder av? Fade ut? Ja, det heter det. Ja. Sigaretten, de kommer, hei, hei, jeg har hørt på sigaretttesten. Kan dere ikke teste disse her? Og da kom de med en pakke som er hvit. Den er ganske flat, og den inneholder syltynne sigaretter, og merket heter Vogue. Super Slims. Mm. Vogue Super Slims. Og jeg synes jo at nå bruker jeg bare hvite Q-tips. Jeg har ikke den med blå stang. Så for meg ligner det veldig på den Q-tipen jeg bruker hjemme. Den er litt lenger, og så er den litt tjukkere på midten. Ja, så har du ikke disse sigarettene bomull på hver enn heller? Nei, dessverre. Nei. Så det ligner egentlig ikke så mye på en Q-tips. Nei. Det står Vogue Super Slims, og så står det Subtle Scent, Delicate Touch, Exquisite Taste. Og det... Ja, hvis den holder det, så skal dette bli ganske deilig, tror jeg. Ja, er det en slags mentolsigaret, eller? Nei. Ja, det står jo ikke mentol. Jo, menthe. Menthe, står det her. Det er litt i land mentol. Ja, menthe. Mm. Vanskelig å trekke inn. Jeg har så tørre lepper at jeg klarer ikke å danne vakuum rundt sigaretten, for den er så tynn. Ja, trist å høre. Men det synes jeg litt problematisk. Det gir en trekk for, tror jeg. Ja, det får du gjøre. Ja, dette her var altså en mentolsigarett i rekken, vil jeg si. Ja, men det var ikke dumt, dette her. Jeg synes det er rart med det at det kommer så lite røyk ut av munnen etter man har trukket inn. Mm. Gjør ikke noe det, kanskje? I disse krefttider? Nei, men disse krefttider, så, selv om det er krefttider, da, så synes jeg man skal røyke som man pleier. Ikke... Ja, det ser jo mye tøffere ut når det kommer mer røyk ut. Ja, du ser jo veldig rar ut. Ser rar. Når du røyker den, ja. Mm. Du røyker den liksom oppover, løfter den oppover. Ta en liten gjennomgang av hva den inneholder. Tjære 7 milligram, nikotin 0,6 milligram, og karbonmonoksid 6 milligram. Det er ganske mild sak. Ja, mild sak. Jeg må si at jeg synes ikke det var så gærent. Bedre enn Marlboro. Det var mye, mye bedre enn Marlboro. Ja. Ja, dette var mye bedre. Men jeg tenker at dette må jo være en sigarett i og med at det er Vogue, og du har fått en av noen modeller og sånn, så må jo dette være... Ja, de var for dritfine. Nei, de var garantert ikke modeller. Dødsdeilig var det. Ja. Nei, det var ikke dødsdeilig. Ja, men kjempefint. Ekstremt pene. Ekstremt pene, ja. Ja, så tenker jeg at dette må være en sigarett spesielt for de som henger rundt i det mote-fashion-miljøet, tror jeg. Mm. Jeg synes at hvis Vogue kommer opp med en sigarett som er på tjukkelse med en vanlig sigarett, så er jeg villig til å skifte til Vogue. Altså. Mm. Jeg smeller til med 88. Oi, sånn. Allerede. Mm. Jeg smeller til med 73. 88, 73. Jeg vet liksom ikke. Jeg synes det at det er en mentolsigarett, det er litt juks i utgangspunktet. Fordi det er godt, det er friskt. Mm. Jeg har tatt hensyn til det før. Salem har gjort det veldig stert, og Newport Light. Også. Jo da, men jeg hadde det i tankene da jeg ga stemme til Salem også. Ja, jeg tror jeg skal ned på 60-tallet. Er det sant? Ja, men du er så langt ned.
jeg gir 68. Ja, så, men du slår Malbro også, du, ja? Jeg, ja. Mm-hmm. Sånn, det stopper den sånn. Ja. Ja, så men utregning, det gjør du senere? Jeg kan ikke gjøre det nå. Ja, men da kan vi gjøre det etter første melodi. Ja, hva er det, Tore? Du, det er en brittisk gruppe som jeg også har forstått er et fotballlag. Nei! Navnet i hvert fall, er det ikke sånn å forstå? Kaiser Chiefs heter de. Ok. Og The Angry Mob heter melodien. Moro for deg å si sånt. Ja, jeg føler meg litt sånn, det er litt rart. Litt virker, som programlederaktig. Ja, det er ikke så jeg pleier å... Da kjør da. P3. Dette er P3. The Angry Mob med Kaiser Chiefs i radioresepsjonen på NRK P3. Vogue Super Slims fikk hele 76,3% og havnet like bak Tidemanns Rød og Lucky Strike og Blue Master. Så det er ganske bra plassering, det altså. Det er på den øvre halvdelen av tabellen, er det ikke det? Helt, helt klart. Så de, altså disse ekstremt pene jentene, de skal ikke være lei seg for at altså den ikke kom helt til topp. Det er en bra plassering. Jeg tror tynnheten hadde mye å si for at den ikke nådde enda høyere opp i ei, da. Ja, jeg mener at, ja, tynnheten, ja. Mm-hmm. Mm. Ettersmaken av disse to sigarettene blandet er ikke god. Nei, jeg har en veldig dårlig ånd nå. Ja. Mm. Du kan få tygge mye av meg. Takk for det. Jeg vil bare si at folk som har sigaretter liggende, send sigarettene til oss, til radioresepsjonen på NRK P3, Bjørnstjerne Bjørnsons plass 1, 0340 Oslo. Mm. Merk konvolutten med hva du vil. Ja, det kan du gjøre. Mm. Det er mange som sender inn sigaretter, og derfor så, altså, vi, hva er det du sa, Tore? Mer konvolutt med hva du vil. Nei, nei, men altså det med behandlingstid. Ja, man må påberegne noe behandlingstid, fordi vi har faktisk, det har blitt så ekstremt populært å sende sigaretter til oss, mm. at vi er nødt til å ta det i den rekkefølgen vi har fått i, og da er det nok en del pakker foran deg i køen. Mm. Senest i dag så fikk vi en konvolutt merket blod og kjønnsår. Det var fire pakker med... Det kom frem likevel. Det kom frem likevel, ja. Ja, de hadde ikke bare skrevet det, men det sto noe om NRK også. Og i dag fikk vi fire forskjellige 20-pakninger fra Polen, med sigaretter da. Ja. Disse skal testes da utover våren og sommeren og høsten igjen. Også hvis man møter en av oss i radioresepsjonen på byen for eksempel, så stikk gjerne til oss et par sigaretter, eller helst tre da, for, hvis du vil at vi skal teste de. Og vi lar det ikke på rundgang her. Vi røker ikke en røk og sender rundt. Nei, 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 det går ikke. Det går kyssesyke i redaksjonen, så vi vil ikke at det skal spre seg. Også er det jo, jeg bare gjentar igjen, at det er lov å sende inn en e-post til oss og be om å få den komplette sigarettesten på e-post. Det er faktisk mulig. Mm. Og en ting til jeg skulle si. Jo, jeg håper jo da, og tror at når denne spalten har blitt så stor en gang i fremtiden, at, altså, at ja, kanskje vi kan lage vårt eget museum på NRKs opplevelsesenter, der folk kan komme langveis fra og besøke opplevelsesenteret og teste sigaretter, som vi gjør her i radioresepsjonen. Det synes jeg hadde vært helt fantastisk. Okay, vært litt, jeg skal høre med deg der nede om det er mulig å få en sånn utstilling. Ja. Det kunne vært, det trenger ikke å være en permanent utstilling eller kan være at den står en par ukers tid. Jeg synes at den skal være permanent. Ja, nei, men det er helt klart. Ja, da er det ganske mye arbeid å få tak i alle de sigarettene. Vi har det jo. De ligger her, de. Ja, de gjør det, ja. Så hva tenker du? Jeg tenker at vi vil gå tomme for sigaretter hvis alle som kommer skal prøve disse forskjellige sigarettene. Å nei, de skal ikke prøve, de skal se på dem. Oh, ja, har du aldri vært på museet? Jeg tenkte at vi kanskje skulle prøve det. Ja, det tenkte jeg. Ja. Nei, det, ja, da må vi ha veldig mange av hver da. Ja, det var det kanskje Bjørte mente. Ja, det var det jeg mente. Du kan hisse det opp for det. Nei, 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 jeg bare skjønte ikke at det var så vanskelig å forstå. Nei. Så ble jeg litt ivrig. Mm-hmm. Har du fått ny college-jakke? Ja. Er den helt ny? Ser ganske slitt ut. Ja, jeg bare så den så plutselig slitt ut, men det er første gang jeg bruker den. Altså, den er fin. La oss bare nei, den er ikke fin. Nei, at, jo da, den er fin. Nei, det er ikke fin fordi at dere har sagt at hvis at dere ikke synes at noe er fint, så kommenterer dere ikke i det hele tatt. Jeg kommenterte jo nå. Ja, aldri sagt det. Ja, først nå. Jeg har jo vært på jobb i mange timer med denne... hette genseren. Jeg vil bare si at selv om jakken i sin helhet er, den er godkjent av meg, så synes jeg kanskje ærmene og, altså helt nederst på ærmene strikken rundt livet, ja, den er litt barnslig. Ja, det er faktisk det var mitt ankepunkt også før jeg kjøpte den, men så likte jeg så godt at det var en sånn en jakke som var tynnere enn det vanlige sånn hettejakkestoffet. For det er jo en slags stripe som ser litt ut som en blanding av det tyske og østerrikske flagget rundt ærmene og rundt livet, og så er den olivengrønn i sin helhet, store deler av den. Men, er den olivengrønn? Jeg tror ikke du har vært inn til førstegangstjeneste, Tore. Jeg har vært inn til førstegangstjeneste, men hva er det med olivengrønn å gjøre, bortsett fra klærne, altså? Hvilken farge synes du den er, Steina? Den er grå. Den er ikke grå? Hva slags tjeneste er det du ikke har vært inn til, siden du ser at den ikke er grå? Det er ikke en grå genser. Den er en grågrønn genser. Vi får... den er grønn. Hva skal vi gjøre med det, da? Vi kanskje ikke skal ha den på meg lenger. Kanskje vi kan... rytterne kan vi gjøre. Er den olivengrønn, eller er den grå? Ja.
1987, koder og resepsjon, så får vi se da, vet du. Da tror jeg vi skal komme oss videre. Ja, vi skal høre The Streets og Dry Your Eyes Might. The Streets, Dry Your Eyes. Du er aldri lei av den sangen der, jeg. Nei, jeg blir ikke det. Jeg tror du kan hate den ganske mye hvis du har ekstrem kjærlighetssorg. Ja. Da tror jeg ikke det. Jeg tror den både er, kan være en trøst, men også veldig vond å høre hvis man har kjærlighetssorg. Jeg ville nok spilt noe Cyndi Lauper igjen da, hvis jeg var skikkelig ned for å få fart i saken igjen. Ja, det hadde gått for Jeg ser med Bjørn Eidsvåg. Åja. Jeg hadde det. Ja. Men hvorfor er det sånn at hvorfor skal man høre på trist musikk hvis man allerede er trist? I stedet for å finne fram de gamle platene med Banana Airlines, tenker du? Ja, det eller Viggo Reidar kanskje. Ja, ja, ja. Ja. Falsk Mathisen for å finne fram noe bare i herla i taket. Det er nok bedre, jeg er enig med deg i det stedet. Primera kassettene kanskje. Ja, ja, ja. Ja. Jeg husker, skal jeg fortelle om en sang ja. som jeg hadde kjærlighetssorg til? Det synes jeg skal gjøre. Du hadde kjærlighetssorg, ja. Det var med den svenske gruppa Army of Lovers. Ja, stemmer det. Oh. Ja. Det var de transvestittene, var det ikke det? Ja, alle var transvestittene. Det var skimails i hvert fall. Ja, alt var en sale blanding av skimails og silikonpupper og det ene og andre. Men de hadde da en sang som var veldig trist, og det var en ballade som jeg husker ikke helt hva den het, men den var ikke sant. Obsession. Obsession. Ja, Obsession. Heart every day. Ja, den satt du hørt på. Obsession. Men det var vel ikke en sang du satte på for å bli glad igjen? Det var for å bare dyrke den sorgen du allerede hadde? Ja, men den gikk på MTV hele tiden, ustoppelig. Og han med rødt hår, han transvestitten med rødt hår, han spilte sånn liten sånn plastikkfiolin. Det var veldig trist, eller? Har det kommet plastikkfiolin nå, da? Ja, det var bare en gimmick, tror jeg. Okay. Generelt, når du spiller det bandet der, så blir du ikke i godt humør, tror jeg. Nei, spiller, jeg hvilket, hvis du hører den der, den jødiske de har. Hvilken er det? Å, oh, ja, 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 hva heter også den? Shalom Alechem. Shalom Alechem. Shalom Alechem. Shalom, shalom, shalom Alechem. Ja. Jeg tror egentlig ikke det er lov å synge Shalom Alechem i radioresepsjonen med Teknom. Jo, det er lov. Det er lov. Ja, okay. Det er lov. Det er lov å si improv-show også. Nei, det er ikke lov. Nei, ikke lov å si improv-show. Vi skal runde av vår sending i dag med sjokkmaskin og softgun MP5, som vi alltid gjør. Den som får sjokk blir altså skutt. Det er mange som støttet meg at din genser var grå bjørte. Takk skal du ha. Jeg har ikke fått den på lenge. Ah, oh, yes! Fikken. Store fikkene! Shalom Alechem! Nei, det synes jeg ikke vi burde fortsette med så mye. Jeg tror det ødelegger humoren i programmet. Så... Ja. Er du klar, Tore? Ja, skal du skyte derfra, ja, akkurat, ja. Jeg gjør det, ja. Ikke det like rett, da? Det er like rett. Du har på de stramme jeansene i dag. Ja, jeg brukte de. Bruker de to uker av gangen, jeg vet. Det lukter ikke ved å skritte. Ja. Ah! Jeg vet det, det er så vondt. Ja, det er kjempevondt. Ja. Vi skal runde av sendingen i dag med norsk musikk. Er det Vamp? Det er ikke Vamp, det er The National Bank med Home, og laste podcasten vår. Gå inn på nrk.no og søk podcast eller gå inn i iTunes. Vi sier ha det bra. Ha det bra. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.